Ja, i dag skal vi ta for oss et nytt eksempel, slik at vi da skal begynne fra scratch. Men det er jo delvis samme tema som det vi har vært innom før da. Neste gang derimot, så skal vi begynne på et helt nytt tema, slik at det vi gjør i dag, det er rett og slett å avslutte del A i kompendiumet. Så neste gang skal vi begynne på del B, som da tar for seg lokalisering. Nå har vi fokusert på transport da. Og det er det vi skal gjøre på i siste eksemplene her også. Nå er eksempel 11. Så skal vi finne korteste kjørerute fra et startpunkt og til et stopppunkt da. Og her er nettverket vårt. Jeg har også tegnet opp på tavla her. Det er 9 noder. Og vi har en del greiner mellom disse nodene som viser da direkte forbindelsene som eksisterer. Så dette er da, kan du si, det eksisterende veikartet vårt. Og tallene langs greinene angir da avstanden for en sånn grein. Greinene her, de er uretta, så det er ingen piler som angir en retning her. Og når greinene er uretta, så betyr det at de går begge veier. Slik at for eksempel greina mellom node 1 og 2 her, den går da både fra node 1 til node 2, men den går også fra node 2 til node 1. Hvis den bare hadde gått i en retning, så hadde det vært en pil på den, da hadde det vært en rettet grein. Og i dette tilfellet her, så skal vi nå starte i node 2. Det er angitt med et minus 1-tall her, som indikerer at vi kan redusere beholdningen vår med en enhet der. Og så skal vi stoppe i node 9, angitt med et plusstall, pluss 1, som indikerer at vi skal øke beholdningen med en enhet der. Så det betyr altså at vi skal frakte en enhet, for å si det sånn, fra node 2 gjennom nettverket til node 9 her. Så node 2 er altså startpunktet vårt, startnoden, og node 9 er da endenoden i dette tilfellet her. Det er i grove trekk problemet vårt. Legg merke til at det er ikke greiner fra en node til en hvilken som helst annen node her. Altså ikke, det går for eksempel ingen grein fra node 1 til node 6. Så vi har ingen direkte forbindelse der. Og det betyr at når det ikke er sånn fra alle til alle forbindelser, direkte forbindelser, så har vi ikke en fullstendig eller komplett graf. Da har vi, hvis vi hadde fra alle til alle, så hadde vi altså hatt en fullstendig graf. Men det har vi ikke i dette tilfellet her. Det er bare en begrenset mengde med direkte forbindelser. Så vi skal altså i den nettverket her prøve å finne korteste kjørerute fra node 2 til node 9. Her er nå listet opp disse direkte forbindelsene. Vi ser fra node 1 til 2 er avstand 2, fra node 1 til 3 er avstand 4, og fra node 1 til 5 er avstand 5. Så det er da lest fra 1 til 2, en avstand på 2, fra 1 til 3, en avstand på 4, og fra 1 til 5, en avstand på 5. Så har vi tilsvarende fra 2 til 1, en avstand på 2, da er det greina i motsatt retning. Fra 2 til 3, eller 2 til 4, er en avstand på 3, og fra 2 til 5, er en avstand på 8. Det blir da disse greina her. 2 til 1, 2 til 4, og 2 til 5. Og i og med at dette her er noe uretta greina, som altså går i begge retninger, så hadde det egentlig vært tilstrekkelig bare å angi tallene over diagonalen her. For at en retning fra node 1 til 2, den avstanden der fra 1 til 2, er jo selvsagt den samme som motsatt fra 2 til 1, som også er angitt her da. Slik at tallene over diagonalen her er de samme som tallene under diagonalen. Eller første linja tilsvarer også første kolonna, andre linja tilsvarer også andre kolonna, og så videre. Så vi har altså symmetriske avstander her. Det er like langt fra node 1 til 2 som tilbake igjen, for eksempel. Så den avstandstabellen her skal vi da ha i bakhodet her fremover. XFT
är då mängden som blir transporterat från node F till node T. Så x 1 2 blir då mängden som blir transporterats från node 1 till 2. Men grejerna går i andra riktning också, så att vi har x 2 1 som är då mängden transporterat i motsatt riktning. Och visst den x av t här är lik 1 så indikerar ju då att vi reser eller transporterar en enhet från node F till node T. Och den enheten ska vi alltså transportera från startnoden via olika transitnoder här i grafen vår helt till vi kommer till node 9 som är ändenoden. Och vi ska finna då den ruta som totalt ger är kortast möjlig. Det symbolen vi ska bruka, lille n är antal noder. I vårt tillfälle så är det 9 noder. Så lille n är lik 9. Store n, det är mängden av noder som är då från 1 2 3 upp till lille n som är alltså 9. Och store g, det är mängden av grenar mellan noderna. Så det är alltså g är för exempel grenar 1 till 2, 2 till 1. 1 till 3, 3 till 1 och så vidare, så att vi har. Och vi ska ta viset här i regnarket efterpå mängden g här då. Så vi anger då rätt och slett mängden av grenar i den grafen här. DJ här, det är demand eller behovet, tillbudet eller vad vi ska kalla det, för node J. Och vi har alltså 9 såna noder. Och det speciella här är att vi opererer med enten et minus ett tal for å angi en startnode. Null hvis det er en transittnode, altså en node som vi kan reise til og fra da. Mens stoppnoden vår, etterspørselsnoden eller endenoden, har en behov på pluss 1. Så vi har altså minus 1 i startnoden, pluss 1 i endenoden, og for alle andre noder så er da behovet null. Det är inte noterat. Ja, men för alla andra noder här så är då behovet lik null. Så det är då det speciella kan du säga si, med kortaste väg. Problemet att vi har en nod med tillbud på 1, alltså minus 1. Vi kan reducera behållningen med minus 1 där. Och så har vi en stoppnod som ska öka behållningen med plus 1. Och alla andra noder är det lik null då. CFT det är avstånd från nod F till T. Och det är då dessa tallarna som står i den avståndstabellen här. Detta här är för exempel C1 2 är lik 2, C1 3 är lik 4, C1 5 är lik 5 och så vidare. Så då är det då dessa data våra. Ja, och som sagt, i och med att dessa grenarna här är urätta nu, så må vi alltså huska på att ange dem i bägge riktningar. Och beslutningsvariabeln vår är alltså xft som är mängden transporterat från node F till T, där ft är en gren som existerar i den grafen här. Målfunktionen vår, den är akkurat den samma som vi har haft i nästan alla exemplen våra så långt. I del A vi ska minimera totala kostnader langs alle grenene i nettverket vårt som blir benyttet. Vi tar altså i dette tilfellet kostnaden her, ganger med mengden som blir transportert langs en gren, og så summerer vi det for alle disse grenene her. Og i vårt tilfelle så blir det da, i og med at transportmengden er bare 1, så får vi da tatt med oss kostnaden for de grenene som blir benyttet, og så nuller vi ut de grenene som ikke blir benyttet, slik at vi da egentlig bare får summert avstandene for de grenene som inngår i nettverket vårt. Og her, hvis vi ser på datatabellen vår her, så har vi altså, og figuren vår, så er kostnaden fra node 1 til 2, den er 2, eller avstanden, og x1, 2 er jo da 1 hvis vi transporterer en enhet langs den grena fra 1 til 2, eller så er 0 hvis vi ikke transporterer. Så da får vi med oss avstand hvis vi benytter den greina. Og 4 ganger x1, 3 blir da avstanden fra node 1 til 3.
med en avstand på 4. Og hvis x13 er lik 1, så får vi med den avstanden. Og hvis x13 er 0, så blir da den avstanden nulla ut, så den vil da ikke inngå i summen. Så her ser vi at vi har disse koeffisientene fra node 1 til henholdsvis node 2, 3 og 5 i figuren vår. Og så har vi fra node 2 til node 1, 4 og 5. Så her har vi da x21, x24 og x25 med henholdsvis kostnaden på 2, 3 og 8 da. Og sånn gjør vi for alle greiner. Vi tar med oss absolutt alle greiner i nettverket vårt. Og hvis vi teller greinene her nå, så tror jeg vi skal komme frem til 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jeg hopper over deg igjen. 15. Det skal, jeg tror det skal være 17 også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 og 17, ja. Det er 17 greiner. Men de går i begge retninger. Og det betyr at det blir 17 ganger 2, altså 34 greiner. Så hvis vi teller opp her, så ender vi altså med 34 sånne variabler. Og det er da, hvis vi bare teller alle koeffisientene her, hvis det også kommer altså frem til 34. Så vi har 17 greiner, men de går i begge retningene, alle greinene, og det betyr at vi har 34 variabler. Og alle de 34 skal med i målfunksjonen vår. Og dette er altså akkurat samme målfunksjon som vi har hatt i hele del A omtrent, når vi skal minimere kostnaden. Det spesielle her er at det er snakk om å bare transportere en enhet, slik at vi nuller ut av de greinene som ikke inngår i nettverket, eller i reiseruta vår. Og så tar vi med oss bare de greinene som inngår i reiseruta. På den måten så får vi da totalavstand for reiseruta, og den skal altså være minst mulig, den skal vi minimere. Restriksjonene våre, vi skal jo ha en restriksjon for hver node. Og i dette tilfellet så har vi på en måte ingen produksjonsnoder eller lagernoder eller sånne ting. Men vi har jo greiner som går inn og ut av alle nodene her. Slik at alle nodene blir på en måte transittnoder. Når vi har greiner inn og ut, så blir noden i prinsippet en transittnode. Og det betyr at vi må lage materialbalanser for alle nodene. Og på en forenklet form så sier vi at alt som går fra node J, summerer alt som går fra node J, minus alt som kommer til samme node J, det blir da netto økninger, for å si det sånn. Eller det var feil retning der. Alt som, når vi summerer fra noden til node J, så blir det alt som kommer inn til node. Vi summerer fra her. Dette her første summetegnet her, summeres alt som kommer fra alle nodene inn til node J. Så dette blir faktisk det som kommer inn til noden. Så trekker vi fra alt som går til alle nodene fra samme noden, og det betyr alt som går ut fra noden. Så sum inn minus sum ut skal da være større eller lik nettobehovet. Og dette er da materialbalansen vår på kompakt form. Og nettobehovet altså er jo da minus 1 hvis det er startnoden vår. Og hvis det er bare en transittnode, så er nettobehovet 0. Og hvis det er en stoppnode, så er nettobehovet 1. Og disse restriksjonene her skal vi ta og forklare litt. Hvis vi ser på 11.1 her nå, eller 11.2 blir det den restriksjonen, 11.1 var jo målfunksjon, så dette blir 11.2, så er det altså egentlig materialbalanser.
Og for node 1 der startet vi, hvis vi går tilbake til figuren vår her, i node 1 så har vi på en måte ingenting i utgangspunktet. Det er en vanlig transittnode, slik at vi kan si at IB i node 1 er lik 0, pluss det som kommer inn. Og det som kommer inn, det er da det som kommer fra node 2 til 1, pluss det som kommer fra 3 til 1, pluss det som kommer fra node 5 til 1. Og det må være større eller lik det som går ut. Og det er jo da det som går fra 1 til 2, fra 1 til 3 og fra 1 til 5. Og så skal vi ha igjen en annen mengde her. Kaller det for UB. Og det er 0. Og hvis vi ordner etter, flytter alle variablene over på venstre sida og alle konstantene over på høyre sida. Så står det igjen med at x21 pluss x31 pluss x51. Og så flytter vi disse variablene over på venstre sida. Da blir det minus x12 minus x13 minus x15. Da blir det større eller lik 0 der. Og så flytter vi den over på andre sida. Da blir det minus 0. Og da ser vi det som står her. Så var det den. X21 pluss x31 pluss x51 minus x12 minus x13 minus x15 skal være større eller lik 0. Det som kommer inn minus det som går ut skal være større eller lik beholdningsendringen vår. Dette her er da UB minus IB. Så dette her blir da beholdningsøkningen, for å si det sånn. Og for node 2 der forestiller vi oss nå at vi skal starte i node 2. Og da har vi altså en enhet som skal sendes fra node 2, for å si det sånn. Vi skal reise fra node 2. Så der blir IB lik 1. Vi har en enhet som skal sendes. Så dette er startnoden vår. Og så kommer det inn fra 1 til node 2, fra node 4 til node 2, og fra node 5 til node 2. Det er da alt som kommer inn til node 2. Fra 1 til 2, fra 4 til 2 og fra 5 til 2. Og det som kommer inn må være større lik det som går ut. Og da går det fra 2 til 1, fra 2 til 4 og fra 2 til 5. Og UB den skal være lik 0. Vi skal ikke stå igjen i node 1, for å si det sånn. Vi skal være reist derifra. Og igjen da, hvis vi da flytter alle variablene på venstre sida, så står vi igjen med x12 pluss x42 pluss x52. Det er da alt som kommer inn noden, minus det som går ut, x21 minus x24 minus x25. Og det skal være større eller lik UB. Og så flytter vi den over, minus 1. Og dette blir da beholdningsendringen vår, eller beholdningsøkningen, som tilsvarer en økning på minus 1, altså en reduksjon her. Og de andre nodene er jo sånne transittnoder, tilsvarer node 1, at vi skal ha har både 0 i IB og 0 i UB, mens siste noden, node 9, er jo endenoden. Der har vi en IB på 0, og det som kommer inn er x79 pluss x81
8, 9. Og det skal være større lik det som går ut, som er x9, 7 pluss x9, 8. Og UB skal være lik 1. Vi skal sitte igjen med 1 enhet i node 9. Og igjen da, når vi flytter alt på variablene på venstre siden, så blir det x7, 9 pluss x8, 9 minus x9, 7 minus x9, 8 skal være større eller lik 1 minus 0. Så der skal vi ha en beholdningsøkning på igjen. Så det forklarer altså disse materialbalansene her. Sum inn minus sum ut skal være lik beholdningsendringen vår. Og i alle transittnoder så er beholdningsendringen 0. I startnoden så er beholdningsendringen minus 1. Vi skal redusere beholdningen med 1 enhet. Mens i stoppnoden så skal beholdningsendringen være pluss 1. Vi skal øke beholdningen med 1 enhet. Det betyr altså at vi skal frakte den ene enheten fra startnoden, node 2, gjennom nettverket vårt. Hvis vi kommer til en transittnode, så må vi også reise fra den transittnoden, for at beholdningsendringen i så skal være 0. Mens i node 9, stoppnoden vår, så må vi altså ha 1 enhet ekstra inn i forhold til antall enheter som går ut. Så det er da forklaringen på disse materialbalansene vi trenger her. Og da skal vi ta rett og slett og lage oss dette regnearket her. Så da går vi løs. Og vi skal lage det i første omgang som en sånn nettverkmodell med en tabell over greinene og en tabell over nodene. Og i greinene så må vi altså angi fra og til nodene. Vi må angi avstanden og så den mengden som skal sendes langs greinene. Og da får vi begynne å angi disse greinene våre. Så vi skal altså ha en grein fra node 1 til 2. Og der er avstand 2. Så er det fra 1 til 3, og der er avstand 4. Og så er det fra 1 til 5, avstand 5. Så er det fra 2 til 1. Vi tar det i... Det vi skal gjøre nå, det er å forenkle litt. Og bare angi greinene over diagonalene, altså bare i ene retninger. Så fra 2 tar vi fra 2 til 4. Og fra 2 til 4 er avstanden 3. Og så er det fra 2 til 5, der er avstanden 8. Dere må skrike ut hvis de gjør feil her. Og så er det fra 3 til 5. Og der er avstanden 3. Og så er det fra 3 til 6, der er avstanden 7. Og så er det fra 4 til 5, der er avstanden 4. Og så er det fra 4 til 7, der er avstanden 8. Det ble feil. Og så er vi fra 5 til 6, der er avstanden 4. Og så er vi fra 5 til 7, der er avstanden 3. Og så er vi fra 5 til 8, der er avstanden 12. Og så er vi fra 6 til 7, der er avstanden 5. Og så er vi fra 6 til 8, der er avstanden 3. Og så har vi fra 7 til 8, der er avstanden 6. Og så har vi fra 7 til 9, der er avstanden 12. Og så har vi fra 8 til 9, der er avstanden 2. Og så har vi fra, ja, da har vi faktisk alle som er over diagonalen her nå. Dette her skal, hvis jeg har talt riktig, skal det bli 17. Ja. Så da har vi fått med oss alle 17 greinene her. Ved å ta med tallene over diagonalen her, så har vi fått med alle 17 greinene. Men i bare en retning. Og da skal vi bruke følgende triks her for å ta dem i andre retninger. Da markerer at vi nå har kommet halvveis for å si noe. Da bruker jeg rett og slett formler og sier at jeg snur nå første greina.
Så det som var til blir nå fra, og motsatt. Fra blir altså til, og da har jeg snudd greien igjen. Går i motsatt retning. Men avstanden er den samme. Sånn som det der. Så har jeg snudd i retninga, men beholdt avstanden. Og så kopierer jeg bare det her nå ned 17 ganger. Ta litt kraftig, så det var alt for mange ganger. Så her. Sånn. Da har jeg fått med alle disse avstandene og greinene her. Og det vi skal beregne nå, det er jo da totalavstanden vår. I den kolonna her skal vi nå ha variablene våre S. Så i disse mengdene her tilsvarer nå den cella der tilsvarer X1,2, den cella her tilsvarer X1,3 og så fire videre. Så det er altså variablene som er knyttet til disse ulike greina våre S her. Og dem har jeg brukt å markere med blått og feit type her. Og så må vi beregne selvsagt totalkostnaden vår. Jeg skal ta og angi den her nede. Si at totalkostnaden, eller total avstand blir det her da. Og den totale avstanden tar vi rett og slett bare sumprodukt. Sumproduktet av disse avstandene her ganger med tilhørende mengder. Og dette blir altså målfunksjonen vår som vi markerer med rødt. Så det vi har angitt nå i den tabellen her, er altså alle beslutningsvariablene våre. Og den sumproduktfunksjonen, den tar rett og slett bare mengden og ganger med avstanden, men husk på at mengden er lik 1 for de greiene vi nå bruker, vi skal sende bare 1 enhet, så vi får egentlig bare tatt med avstanden hvis vi benytter greiene, og så er mengden 0 for de greiene vi ikke benytter, slik at vi nuller ut alle greinene som ikke inngår i reiseruta vår. Slik at vi ender opp rett og slett bare med en sum av de greinene som inngår i reiseruta. Så det er totalavstanden her. Det blir målfunksjonen vår. Og så må vi lage en tabell over nodene. Og da hadde vi 9 noder, skriver bare 1, og så kopierer jeg nedover her. Hold inne kontrolltasten, så vil Excel automatisk nummerere. Så må vi beregne hva som, mye som går inn, vi må regne hva mye som går ut, og så må vi beregne nettoen her. Og det skal sammenlignes med behov, eller etterspørsel, eller kapasiteten, hva vi kan kalle det, bare behov. Og da bruker vi en sumif-funksjon her. Sumif. Og når vi skal beregne hva som går inn, så må vi altså sjekke til nodenummeret her. Så vi refererer til indeksen til. Det som kommer inn til node. Og kriteriet er at det skal stemme overens med nodenummeret, så da låser referansen til kolonne G her. Trykker på F4, helt til jeg har fått låst G. Og det som skal summeres er jo da den mengden som da eventuelt kommer inn her, og låser den referansen der. Så på en måte har jeg fått beregnet hvor mye som kommer inn til node 1 i dette tilfellet. Kopierer den til utkolonna, og så korrigerer jeg da ved å flytte referansen til, bort til fra kolonna, slik at jeg nå summerer alt som går ut fra noden. Og nettoen er selvsagt inn minus ut. Så det blir da den biten her, det er nettoen. Sum inn minus sum ut.
Og disse tre formlene her kan vi nå kopiere ned for alle nodene. Vi bare markerer alle disse tre cellene der og drar dem ned her. Så har jeg fått kopiert dem ned. Og dette her blir da restriksjonene våre, netto verdien. Og det skal stemme overens med behovet. Og node 1 var en vanlig transittnode, så der er behovet 0. Node 2 var startnoden vår, så der skal vi redusere beholdningen med minus 1. Og så har vi en mengde transittnode igjen. Mens node 9 var en etterspørselsnode, eller stoppnoden vår, der vi skal ha øke beholdningen med. I stoppnoden skal vi altså øke beholdningen med. Så da har vi fått lista opp problemet vårt. Eller laget regnearket. Prøv å... Så da har vi fått vist hele regnearket vårt. Og da er vi klar til å lage solvermodellen vår. Målfunksjonen er altså totalavstand. Markere cellen her for totalavstand. Klikke på objektiv og pluss. Problemet er at da får vi som default maksimering. Så vi må markere den målcellen vår her. Gå ned her nede og endre maximize til minimize. Slik at vi har fått minimering av totalavstand. Så skal vi angi variablene, og det var altså kolonnen her. For mengde, som er da variablene våre. Klikke på variables og pluss, og får angitt da disse cellene her. Så dette blir altså x1,2, her er det x1,3, x1,5, x2,4 og så videre. En variabel for hver grei. Og så er det restriksjonene. Og da angir vi rett og slett bare nettobehovet vårt her. Klikker på constraints og pluss. Og sier at nettobehovet skal være større eller lik beholdningsendringene våre. Så da har vi altså fått angitt disse her restriksjonene her. Som var det vi angikk i 11.2 der. Og det er de eneste restriksjonene våre i utgangspunktet. Vi må bare huske på ikke-negativitetsbetingelsene. Så da går vi på engine her og trykker av for assume non-negativ. Og da er vi faktisk klar til å løse problemet her. Trykker på solve. Og får en totalavstand på 16. Ja, nå er det en masse nuller her, så det er litt vanskelig å lese hva som er hva. Vi kan bruke et triks her som går på formateringen. Conditional formatting, og så kan vi lage en ny regel her, som bruker en formel. Så ser vi at hvis celle E3 vil ta bort absolutte låsingene, hvis den er lik 0, da skal formatet være lik, og så setter vi som farge hvit, for da vil den ikke vises. Og da ser dere at vi har fått skjult alle disse nullene, vi har fått frem bare ett av dem. Og da står det her at vi skal dra fra node 1 til 5. Prøv å markere det i etterskrivet vårt. Fra 1 til node 5, altså vi skal langs den greia der. Neste er fra 5 til 6. Det blir den greia der. Og så skal vi fra 6 til 8. Det blir den greia der. Og så skal vi fra 8 til 9. Den greia der. Og så ser vi skal fra 2 til 1. Som da var startpunktet vårt. Da ser vi altså at ruta vår er fra 2 til 1. Så til node 5, så til node 6, så til node 8, og så til node 9. Og totalavstanden blir da lik 2 pluss 5 pluss 4 pluss 3 pluss 2, som er lik 16. Så da har vi funnet korteste reiserute. Dette var
eksempel 11, kaller det for nettverk. Sånn. Men, ja, her har vi da skissert den reiser ut av vårt oppgjør. 2 til 5 til 6 til 8 og så til 9. Det finnes en annen måte å formulere dette problemet på. Og da skal vi putte på et ny parameter her, BFT, som er, som vi kan si, det er kapasiteten langs greina fra node F til T. Og BFT er big M, eller en stor verdi, tilfeldig stor verdi, for greina som eksisterer, mens BFT er null for greina som ikke eksisterer. Så det betyr altså at for hver gang det står en koeffisient der som angjør en eksisterende grein, så skal vi putte på en BF-verdi her, BFT-verdi, en B-verdi som da er tilstrekkelig stor, i vårt tilfelle er det tilstrekkelig med ett tall. Mens for greina som ikke eksisterer, så skal altså B-verdien være null, slik at alle tilfeller her borte der det ikke står verdier, så skal altså verdien være lik null. Og M er altså tilstrekkelig å sette den lik 1 i etter tilfellet her. Så kommer da det spesielle her nå, at XFT er definert for en hvilken som helst franode og hvilken som helst tilnode. Slik at den variabel definisjon her nå, der definerer vi en variabel for alle cellene i den tabellen som står der borte. Ser dere det? Vi har definert en variabel fra, ja, faktisk fra 1 til 1, fra 1 til 2, 1 til 3 og så videre. Så vi har definert 9 variabler for node 1, og vi har definert 9 variabler fra node 2. For fra er element igjen som var 1 til 9, og til 1 til 9, slik at når fra er lik 1, så er til også lik 1 til 9. Så vi har definert en variabel for alle cellene i den tabellen her, for å si det. Og det er nyttig hvis den tabellen her hadde vært komplett, altså at vi hadde greina fra alle til alle, så hadde jo det vært en veldig enkel måte å gjøre det på. Men i vårt tilfelle så er det litt tungvint, men vi skal illustrere poenget her. Så målfunksjonen nå L3 her, det blir altså egentlig C11 gange X11 pluss C12 gange X12 pluss C13 gange X13 og så videre pluss C19 gange X19, og så blir det C21 gange X21 pluss C22 gange X22 og så videre, og helt ned til pluss C91 gange X91 pluss C92 gange X92 og så videre pluss C99 gange X99. Det blir egentlig målfunksjonen vår her nå, hvis vi skulle ha skrevet den fullt ut. Sånn. Restriksjonen, materialbalansen, er akkurat den samme som i sted, slik at 11.4 er egentlig identisk med 11.2. Den ser dere, akkurat den samme. Så materialbalansen er akkurat den samme. Så der er ingen forskjell. Men så kommer da den nye restriksjonen her, 11.5 her, som sier det at XFT er mindre enn BFT. Da har vi altså en ny sånn matrise med B-koeffisienter, og der B-koeffisientene er null hvis det står null i avstandsmatrisen vår her i utgangspunktet. Og ellers så står det et tilstrekkelig stort tall, big M, og big M trenger faktisk ikke være større enn 1 i dette tilfellet, for vi skal transportere bare 1 enhet.
Så en matrise med B-verdier her vil altså inneholde 0 hver gang det er 0 i den avstandstabellen her nå. Og ellers så kan det stå 1 eller et vilkårlig tilstrekkelig stort tall. 10 eller 100 eller hva det måtte være. Og poenget med disse restriksjonene der er jo da at den matrisen med beslutningsvariabler må skal være mindre enn den matrisen med koeffisienter nå, og det betyr jo da at x 1, 4 for eksempel må være mindre eller lik b 1, 4 og b 1, 4 må være lik 0. Og det betyr at også x 1, 4 må være mindre eller lik 0. Altså lik 0 da. Så på den måten så skal vi nå utelukke at x-verdiene kan anta en eller annen størrelse i disse cellene her som det ikke eksisterer greiner for. Så dette blir en ny type restriksjon som vi ikke hadde i sted. Men det er rett og slett for å også ta bort de variablene som vi strengt at ikke skulle ha med i utgangspunktet. Og da skal vi rett og slett lage et nytt regneark. Kaller for E11-tabell da, for eksempel. Og da tar vi ganske enkelt å kopiere den avstandstabellen vi hadde her. Tar utgangspunkt i den dataen her. Ctrl-C. Lime det inn i regnearket. Dette er da avstanden. Dette er avstandene våre. Og så skal vi benytte et triks. Rett og slett kopiere den tabellen her. Ctrl-C, og så limer vi den inn. Ctrl-V. Så skal vi døpe om den her til mengden. Og så skal vi inn i disse cellene her nå angi disse x. Så her blir da beslutningsvariabelen x11, x12, x13 og så videre. Det vil si at vi får 9 ganger 9, altså 81 beslutningsvariabler, mens vi egentlig bare har 34. 2, 20. Så dette skal være beslutningsvariablene våre. Markere med blått og bold her. Og da kan vi beregne hvor mye som går ut. Sum ut. Det er rett og slett bare å summere her. Alt som går fra node 1. Sånn. Her kan vi beregne sum inn. Vi bare rett og slett bare å summere alle verdiene som kommer inn til node 1 for eksempel. Og kopiere den. Da har vi fått summert alt som kommer inn til de ulike nodene. Og så skal vi trekke fra sum ut for å beregne nettoen. Og da skal jeg gjøre et lite triks her. Jeg skal markere alle disse cellene på en gang. Og det er 9 celler som vi markerer. Så skal jeg skrive er lik transpose. Og så skal jeg hente sum ut herfra. Men jeg bruker transpose-funksjonen for å snu den her fra en kolonnevektor til en linjevektor, så jeg skal snu disse tallene her dit og ned. Og da må jeg altså bruke en transponering, transponere en matrise eller vektor. Og når jeg bruker sånne matrisefunksjoner, så må de angis med kontroll, shift og enter. Jeg kan altså ikke bare trykke på enter, men jeg må holde nede kontroll og shift, og så trykke på enter. Og følg med på formellinjen der oppe, der det nå står er lik transpose. Når jeg trykker på Ctrl, Shift, Enter, så kom det på klamme parentesene før og etter. Dette er altså ikke ting som skal skrives inn, men det skal lages ved hjelp av Ctrl, Shift, Enter. Og da kan vi beregne nettoen, som er lik sum inn minus sum ut.
Og dette blir da restriksjonen vår, materialbalansen vår. Så den skal være like på hovedet. Og node 1 var en transittnode. Node 2 var startnoden, så der er behovet minus 1. Og så var det en mengde transittnode igjen. Og så var node 9 etterspørselsnoden, eller stoppnoden, med behov på pluss 1. Så da er vi nesten ferdige her. Det som mangler nå, det er å beregne totalavstanden. Som er lik subprodukt av avstandene og mengdene. Og dette blir da målfunksjonen vår. Vi angir med rødt her. Og da gjenstår det bare den siste restriksjonen som sa at krever nå at disse variablene her nå er mindre eller lik den koeffisienten b. Og den koeffisienten b har vi ikke laget enda, så den skal vi ta og lage, men det tar vi i neste time. Nå må vi ta en pause.